clap, boom de clap, boom boom clap. Boom de clap, boom boom clap. Boom de clap, boom boom clap. Boom de clap. Try with me, here we go. Velkommen og Eplafestival. That's right. Boom de clap, boom boom clap. Boom de clap. 1, 2, 3. Ein festivaler og er helt øvelse enn alle ærer festivaler i Førjum. It's gonna make you feel your feet. I'll give the barbecue show and tell you how to move. If you're 5 or 82, this is something you can do. Pop it, lock it, polka dot it, country five and hip hop it. Put your hawk in the sky, move side to side. Jump to the left, stick it, glide. Zigzag, cross the floor, shuffle in the Eplafestivaleren legger stora dent av landbuna og menta. Put it 180, twist and then up. Zigzag, step slide. Lean it, left, clap 3 times. De fleste av sandøtene er oppvaksen ved landbuna, og tog er Eplafestivaleren lika vidkommande til ungdommen som til de voksne. Ein av hæsum er Jonas Warner. Ja, landbruken er rævn jeg ser for meg. Som er av bygd, så det der ræv av versa vita hver det kommer fra. At ikke bare til middager bare kjøpe det herfra. Bare forvante at det er her. Men at vi må være ut kjolpe og skaffa det eplene. Og så er det nyer. Eplafestivalen her sprann ekka seg for Jonas Warner, men eis for øtlbøtten og ung og sandøttene. Skolan brukar nekva tog på bæja færa vidja bønder og velterna som er AH-fellaje som hever tørst imska rønter. Enda målet være at læra sinter om ågra mettan og syger ta kommer til ågra tilfantje. Tess vi skulle få bort ur hjørne og ur naturen annars. Ein bosker har vi haft om sjønleik, eller om leitjer, og da har vi brukt okkara ørgrunn av sankon og solmon og kvævon. Ja. Her det handlar om okkara tilfantje, og brukt det til at lysa det vi. Vi valgte jo några evner jo som vi till till lust där. Vi hade haft en utdrager som är fiskvinnande och ena tillfället så fåglavajor, säga halt och så grindadrap. Så vi då arbetar med time evnen och så sett sanger och solmar och kväjer till det och så vuxta fram det test du sa ja. Konkurren går der, for meg og fråer der, 600 ligger og sant. Det känns året da kommer mer folk ur Ørron, Bojon og Bygdom her til Sands. Og det var mer folk hver dag at komma her og tjekka vad er her og hva skjer og hvordan alt er gjørst. Det er avverst å vite at ikke bare Bygdom faktisk vite hvordan man ser ut i men eisen boja faktisk. At det kommer eisen her av Bygd og det er hvordan det er gjørst og hva man gjør.